pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg og hjertelig velkommen til episode 23 av podcasten Pedagogisk intelligens. I denne episoden så skal vi snakke om at nå kommer det stadig nye verktøy ut på markedet som bruker de mulighetene som integrering av kunstig intelligens gir oss. Vi har I en tidligere episode snakket om Learning Accelerators som Microsoft holder på å bygge inn I sine verktøy, men nå det de tusen blomster og blomster. Nå kommer mange eksterne leverandører av programvare med integrasjon av kunstig intelligens. Og det skjer jo da på en av to måter. Enten så har man utviklet en språkmodell selv for eksempel, og så integrerer man det I verktøyet sitt. Morten Gudvin, vår beste professor I Norge på kunstig intelligens, sa at han har veldig liten tro på at vi I Norge skal kunne utvikle egne språkmodeller av en så høy kvalitet som ChatGPT, fordi at det rett og slett tar for lang tid, koster for mye penger, og at vi ikke har tilgang til så store supercomputere som trengs. Riktig nok så klarer man nå etter hvert å lage også mindre språkmodeller, men ChatGPT og lignende verktøy jo de desidert ledende. Og da det jo en mulighet, det at du går inn på et verktøy, og så logger du inn med din ChatGPT 4.0-konto som en plug-in-konto mot denne leverandøren. Dette forutsetter selvfølgelig at du har en ChatGPT-abonnement som du kan logge inn med. Det blir ganske vanskelig I forhold til bruk I skolen. Derfor så tror jeg at løsningen det at et pedagogisk verktøy integrerer en språkmodell I verktøyet sitt. Og det som jeg tror de fleste kommer til å gjøre, det å integrere mot ChatGPT. Og dagens gjest det Erlend Trygg Kobro. Velkommen Erlend. Takk skal du ha, Magnus. Veldig hyggelig å være her. Du en representant for firma LearnLab, som har vært en av pionerene I Norge på å integrere ChatGPT, jeg kaller det det, jeg vet at det ikke heter akkurat det, inn I verktøyet deres. Aller først, fortell kort om deg selv. Hvem du? Ja, jo, Erlend Trygg Kobro heter jeg, jobber som produktleder I LearnLab. Utdannet lærer, jobbet I en del år I grunnskolen som ungdomsskolelærer, kontaktlærer, samfunnsfag, engelsk, litt gym og religion, litt sånn som mange unge lærere gjør, har mange fag. Og så har jeg jobbet som digitalpedagog og kursholder og hjulpet mange kommuner og skoler med denne digitale transformasjonen, som vi jo ønsker å kalle det. Liksom, hvordan kan man bruke digitale verktøy på en måte som tilfører noe, sånn at ikke det bare blir en sånn idiotboks som vi ser visse kjendisskuespillere og diverse går hardt ut mot på Facebook og I nasjonale presse nylig. Jeg trodde vi var litt ferdige I den diskusjonen I 2018, men det var vi tydeligvis ikke. Og så har jeg da jobbet I LearnLab med å utvikle det produktet som LearnLab har nå, som vi sikkert skal prate litt om de neste minuttene. Men som produktleder så sitter jeg egentlig med hovedansvaret for produktet, koordinerer utviklerne våre og de som programmerer og lager tjenesten, og koordinerer testing og kvalitetssikring og personvern og ja, universell utforming og mange spennende områder. Første gangen jeg var borte I LearnLab så var det et studentresponssystem. I dag har jeg forstått at det så mye mer. Kan du fortelle litt om hva LearnLab? Ja, LearnLab startet jo med Yngve Lindvig og Jarl Inge Værnes som kommer fra læringslabben tidligere I Connexus og har jobbet mye med både læringsanalyse og pedagogisk utvikling av IKT-verktøy I nesten 30 år nå. Men som du sier, som et studentresponsverktøy da, egentlig tenkt som en sånn norsk kontekstvariant av andre studentresponsverktøy, og så har det vokst seg til å bli mer egentlig, man kan kanskje kalle det et slags økosystem, det jo et litt sånn slitt begrep, men
ulike verktøy som svarer på en del av behovet som lærere og elever har i skolen, som ikke dekkes av de store kontorgigantene. Altså, du har Google Education, nei, Google Suit for Education, og du har Microsoft Office 365, liksom, som leverer skriveprogram, presentasjonsprogram, regneark, og disse på en måte helt sånn grunnivåverktøy. Og så har man behov for en del andre produksjonsverktøy, ikke sant? Du må kunne lage noe video, kanskje spille noe podcast, lage noe digitale visualiseringer, type tankekart, digitale bøker, liksom kreative verktøy da. Så de siste årene så har vi egentlig laget en pakke med apper som er ment til å gjøre den jobben som kontorverktøyet ikke gjør. Sånn at når elevene ute og flyr rundt i skogen med læringsbrettet sitt og tar bilder av blader, så har de et sted å legge inn det bladet og lese inn en liten forklaring på hva det de har sett, eller spille inn en liten video, eller designe en liten digital veggplakat, eller hva det er de måtte ønske å gjøre. Når jeg møtte deg på NKUL i mai, så fortalte du meg at dere hadde startet forsøket med å integrere Azure, GPT fra Microsoft inn I verktøyet. I bånd så det I praksis ChatGPT, men jeg vet at dere ikke kaller det det. Og det har jo dere holdt på en stund med nå, og det jo liksom det denne episoden skal handle om, hva dere bruker dette til. Men før vi starter med det, Erlend, så må vi snakke om det som kjedelig, som vi alltid må begynne med nå til dags. Det jo databehandleravtaler. Så vidt jeg har skjønt, så det de som kjøper LearnLab, de får da en databehandleravtale, og da vil det også si at de får en databehandleravtale på en språkmodell elever og lærere kan bruke. Det riktig. Uten å bli for teknisk da, så jo de aller fleste IT-tjenester nå sammensatt av ulike moduler, biblioteker, tjenester som man har tilgang på via andre leverandører. Enten skal man gjøre det I en sånn underleverandør-variant, eller så kan man på en måte integrere det inn I sitt eget system. I den første varianten så man jo avhengig av at da denne tjenesten som man abonnerer på, og da tilbyr brukerne tilgang til, også behandler dataen på den måten som hovedtjenesten, som I dette tilfellet LearnLab, behandler på. Og hvis du fullintegrerer, så jo dataen aldri på en måte leveres aldri over til en annen tjeneste. Og så videre, dette kan man snakke om I en evighet, men kort fortalt så gjør de store selskapene noe med sin måte å behandle data på, som gjør at det ok for norske kommuner og kommuner, fylker, brukere I Europa under GDPR og den såkalte Schrems 2-lovgivningen, å bruke tjenesten. Vi bruker Microsoft, og Microsoft lover at dataen ikke sendes noe annet sted enn til de serverne som vi enige med Microsoft skal sendes til. Og så har vi I tillegg til det laget vårt eget login-system som knyttet opp mot Feide I Norge, Unilogin I Danmark og så videre, hvor da brukerdataen kun forblir lokalt hos oss. Det som eventuelt produseres av brukeren I systemet, det lagres på servere som Microsoft har lovet at ok, og ingenting sendes noen gang til for eksempel OpenAI da, som I første hånd de som har laget denne ChatGPT-modellen. Så kort fortalt, en avtale med LearnLab betyr at brukerdataen på våre servere, deles aldri med noen, produksjonsdataen lagres på servere I Microsoft sitt sky-system, men går aldri videre derfra. Og det tenker jeg jo viktig, fordi at vi har snakket om språkmodeller lenge nå, men det jo se men ikke røre for mange elever og lærere, så da å bruke LearnLab kanskje en av de første mulighetene inn da. Vi vet jo at Randabergskolen har fått til en teknisk løsning, men det vel ganske mange skoler I Norge som sitter I startgruppa og venter på å få tilgang for å kunne prøve ut og prøve å feile med disse språkmodellene. Nå skal jeg gi deg et ganske generelt... Jeg kan bare, litt spesielt med disse språkmodellene, Magnus, jo at selv om ikke man kanskje deler elevdata eller persondata, så deler man bruksdata, at de lærer av bruken. I hvert fall når man bruker denne API-en, eller denne tilgangsnøkkelen til ChatGPT som du innledde med, som på en måte den første måten å integrere på, og det gjør den da ikke I vårt system. Altså... På godt og på vondt får man jo være ærlig å si, altså vår variant av denne generative språkmodellen lærer ikke av den dataen som blir matet inn.
som jo da også betyr at den blir ikke kjent med elevene, lærerne eller norsk skolekontekst basert på bruken som foregår gjennom LearnLab. Det jo viktig I forhold til GDPR. Yes. Så da kommer et litt generelt spørsmål til meg. Kan du fortelle oss litt om hvordan LearnLab integrerer kunstig intelligens og språkmodeller inn I sine verktøy? Ja, det kan jeg gjøre. Og nok en gang, det skal prøve på en måte ikke gjøre det for teknisk, og så vil sikkert det gjøre at jeg må forenkle litt. Så hvis det sitter noen der ute og lytter på som har liksom veldig god peiling på hvordan man primer en generativ språkmodell eller hvordan man lærer den opp og sånn, så blir dette kanskje noe banalt, men vi har laget en variant av en generativ språkmodell som basert på Microsoft Azure OpenAI sin GPT, som vi kaller for Learny, LearnLabs Learny. Personifisering, ikke sant? Lører det til en koselig liten krabat som hjelper deg I læringen, og som du som både elev og lærer kan bruke litt avhengig av hvor I vårt system du til en hel masse ulike ting. Så hvis en elev holder på å lage en bok om renaissansen, så kan eleven spørre Learny om hjelp, og da forhåndsdefinerer vi noen spørringer, prompts, til modellen som eleven kan stille. For eksempel, kan du hjelpe meg å komme videre? Kan du hjelpe meg å forbedre historien min? Kan du hjelpe meg å tydeliggjøre, strukturere arbeidet mitt? Eller kan du, som Sokrates ville gjort det, stille meg noen relevante spørsmål som får meg til å reflektere? Dette har vi jo gjort enkelt med knapper som bare eleven kan trykke på, ikke sant? Smack, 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 og så får de den tilbakemeldingen. Det liksom toppnivå, enten det lager en digital bok, eller tankekart, eller en video, eller hva det de holder på med. Så kommer vi nok litt videre I løpet av denne praten, du og jeg, Magnus, I forhold til hvordan vi har knyttet dette inn I vurderingsarbeidet og lærerens formative vurderingspraksis. Men på en øverste nivå så det en tilgang til en generativ språkmodell som kan hjelpe lærere og elev med å produsere. Så at læreren kan få hjelp til å lage undervisningsplaner, kan få hjelp til å stille gode spørsmål til elevene basert på læreplanmål, kan kanskje lage en oppgave og så trykke på en knapp som sier hjelp meg å stille spørsmål, så får den et forslagssett basert på læreplanmål og basert på begrepene som ligger I den oppgaven I forhold til hva de kan stille av spørsmål for å oppnå det de ønsker. Den læringen de vil ha. Så hvis jeg skjønner det riktig, så det LearnLab et sett med programvare, funksjonaliteter, og I de så finnes det en digital assistent både for elever og for lærere. Yes. Og det jo det ordet du bruker der jo et veldig godt ord, et digital assistent, en rett og slett en kunstig intelligent som hjelper deg med det du trenger hjelp til der du I læringen, eller der du I det rent administrative da, som lærer. Og vi utvider hele tiden mulighetene den kan gjøre, men foreløpig så vi jo på det at elevene kan ikke stille spørsmål direkte sånn som de ville kunnet gjort hvis de hadde en ChatGPT-konto selv. Det forutsetter jo at vi da står ansvarlig for den typen svar som språkmodellen gir til eleven. Der det en del risiko involvert, men lærerne har den muligheten. Så lærerne kan chatte med Learny på samme måte som du og jeg kan lage oss en konto på ChatGPT og chatte med språkmodellen, men da innenfor personvern og GDPR-rammer som trygge. Du har nevnt noen eksempler, men kan du gi litt flere eksempler på hvordan elevene kan bruke Learny I hverdagen sin I LearnLab? Ja, tenk at det sitter 20-30 elever og lager tankekart om demokrati. Læreren har laget en oppgave som heter «Lage tankekart om demokrati, husk å få med disse og disse og disse begrepene», kanskje til og med laget en mal som de da har delt ut til elevene, som elevene da sitter og jobber med. Kan de spille inn lydfiler, de kan skrive tekster, de kan legge til visualiseringer, symboler, videoer og så videre. Og så det jo alltid en del elever som sitter fast. Sant? Nå jeg ferdig, jeg har demokrati I hovedbegrepet, jeg har maktfordeling, jeg har utførende og lovgivende, og altså, du har gjort det på en måte det nivå 1 tinga, og slengt inn noen bilder. Ikke sant? Og så sitter de med hønna I været, og som du vet så skrur huet seg an, og hånda går opp. Og så sitter de og venter på å få hjelp til å komme videre. I stedet for å da måtte vente på den begrensede ressursen en lærer så kan de trykke på en knapp. Ikke sant? Gi meg tilbakemelding på det jeg har gjort. Hjelp meg å komme videre. Hjelp meg med spørsmål til refleksjon for å komme videre. Du kan på en måte, vi har en 5-6 sånne knapper som eleven kan trykke på. Så tar det 20 sekunder, og så får da eleven basert på det de har gjort, både lyden de har spilt inn, bildene de har lagt inn, og teksten de har skrevet, noen tilbakemeldinger til hvor hva har du gjort? Noen tilbakemeldinger til hvor skal du, hva målet?
og noen tilbakemelding til hvordan skal du komme dit. Og for de av dere som kjenner premisser for god, prinsipper for god underveisvurdering, så klinger det sikkert noen bjeller her allerede, ikke sant? For her har jo vi, et litt forkjært ord, men prima, altså vi har justert språkmodellen til å forstå god tilbakemeldingskultur og god vurderingspraksis. Så selv om dette ikke egentlig handler om vurdering av eleven, så det jo det som foregår her. Eleven for å komme videre, basert på prinsippet for god underveisvurdering, så vet vi at den må vite noe om hvor den den må vite noe om hva den får til, og hva som mangler for å komme dit den skal, eller ønsker å komme. Så det litt avhengig av både hva slags kompetanse eleven har fra før, og hva læreren ønsker at økta skal handle om, men det tror jeg også vi kommer tilbake til når det kommer til selve liksom vurderingsdelen av det. Ja, la oss spille ballen videre til vurdering, fordi at dere har integrert dette her mye I vurderingsmulighetene som ligger her. Kan du fortelle litt om prosessen for læreren fra å lage oppgaven til å sende til elevene og få tilbake og gi tilbakemeldinger? Ja, og da må vi på en måte anerkjenne at lærere bruker digitale verktøy veldig forskjellig. Sant? Og lærere tilnærmer seg vurdering for læring også veldig forskjellig. Så vårt mål med dette her jo å lage et system som så robust at de lærerne som på en måte toger inn I klassen har pensum, læreplan og pedagogisk variasjon her, og så agerer på det. De skal ha glede av dette verktøyet, og dems elever skal ha glede av det. Og de lærerne som sitter timesvis på forhånd, planlegger øktene sine, definerer oppgavene, legger til læreplanmål, bestemmer strukturelle rammebetingelser, og så går inn og agerer på den planen, de skal ha glede av det. Så derfor har vi laget et system som, hvor lærerne kan gjøre alt det jeg nettopp sa. De kan planlegge undervisningen sin, legge til læreplanmål, legge til viktige begreper, legge til ressurser som de ønsker å dele ut til elevene, både fra LearnLab-system og de store kontortilbyderne, Word-filer, Excel-filer, PDF-er, whatever det måtte være. Og så kan da når elevene I gang med å jobbe med dette systemet, så kan de enten noen gang stille spørsmål selv til den kunstige intelligensen. Hvordan ligger jeg an? Hva kreves for at jeg skal komme videre og forbedre meg? De vil få den tilbakemeldingen da, som relevant med hensyn til hvilke læreplanmål og hvilke begreper læreren ønsker at de skal jobbe til. Eller læreren kan gjøre det samme. Gå inn på en oversikt over alle elevene. Se hvor de I sin prosess. Har de levert noe? Har de begynt å jobbe med noe? De I gang her? Og så spørre den kunstige intelligensen om hjelp til å gi elevene god underveisvurdering, basert på prinsipper for nettopp god underveisvurdering. Ikke sant? Hvilke læreplanmål det vi bruker? Hvor eleven? Hva får den til? Hva får den ikke til? Og da sendes ikke dette direkte til eleven uten at læreren får lov til å vurdere det selv, men da får de et utkast til en tilbakemelding, som de enten kan gi til eleven I valgfritt LMS, Teams eller hva det måtte være, eller bare sende rett til eleven I LearnLab. For noen lærere så høres dette for godt ut til å være sant, for andre lærere så høres dette veldig farlig ut. Kan du prøve å fortelle hva som utgangspunktet for denne formative tilbakemeldingen da, som KI-en foreslår til læreren at den skal gi til eleven? Ja, vi baserer jo hele vår pedagogikk, LearnLabs pedagogikk, på periodetenking. Sant? At man skal jobbe med utvikling av kompetanse over tid, og at det en prosess. Så de lærerne som litt sånn ad hoc løper inn I klasserommet og følger en eller annen satt struktur I enten læreboka eller I en eller annen plan som laget I august og aldri revurdert igjen, de vil ha begrenset verdi av selve på en måte, den prosessorienterte bruken av KI, men de vil kunne bruke den mer sånn ad hoc promptinga, spørringa til den kunstig intelligensen. Hvis vi gjør det sånn som både du og jeg og pedagogiske forskere mener at god prosessorientert vurdering for læring skal foregå, så man avhengig av å velge noen læreplanmål, man avhengig av å velge noen viktige begreper og noen tilnærminger, og så vet vi jo både på grunn av at vi har en veldig god læreplan I Norge som har en klart definert overordnet del, som legger noen premisser om hva all opplæring og undervisning skal handle om, og vi har gode støttedokumenter på blant annet UDIR sine sider knyttet til vurdering for læring, så vet vi egentlig hva som skal til for å få til, I hvert fall ifølge UDIR, få til god læring og god vurdering. Og hvis man tar disse, hva skal man kalle det da, disse informasjonsinnholdsbitene, læreplan, kompetansemål, overordnet del,
prinsippet for god underveisvurdering, og så sørger man for at når den generative språkmodellen gir tilbakemelding til brukerne sine, som I dette tilfellet lærere og elever, enten elev via lærer eller direkte, tar hensyn til dette når den gir tilbakemelding, og tar hensyn til det eleven har gjort I dette tilfellet, og alt eleven har gjort tidligere, så blir den tilbakemeldingen veldig sterk, den blir veldig kraftig. Jeg har selv syndet mye I dette med vurdering, at jeg har en tendens til å ta utgangspunkt I det eleven har gjort akkurat nå, og når man skal sette en karakter, så skal man jo vurdere elevens kompetanse på nåværende tidspunkt, men karakterer jo veldig lite viktig I underveisvurdering, og når man vurderer underveis, så det veldig viktig å se hva har eleven fått til tidligere, hvordan har de utviklet seg, hvor de nå. Så kort fortalt, og det vet jeg at det litt for sent å si nå, for nå har jeg pratet lenge, men vi tar hensyn til hva eleven har gjort, alt som lastet opp I LearnLab, på eleven, I perioden, fra starten, og så lenge du har holdt på med dette tema eller denne perioden, og det opp til deg som lærer å bestemme om det 14 dager eller om det hele året, så tar vi hensyn til alle elevenes innleveringer, alle tidligere oppgaver, alt det eleven har gjort, og så gir vi deg som lærer et forslag til en tilbakemelding til eleven, basert først og fremst på det eleven har levert nå, men også det eleven har levert tidligere, utifra hva du vil at eleven skal oppnå av læreplanmål, begreper og premisser for god vurdering. Og da blir den tilbakemeldingen, til og med for meg som sitter og jobber med dette hver dag, overraskende bra. Så da kommer det, og her ligger det sikkert noen bedriftshemmeligheter og sånt som vi ikke nødvendigvis skal snakke om, men dere har knadd gode prompter, hentet inn data fra riktige steder, så kommer det svar ut. Og jeg tror at mange lærere da opptatt av at dette jo da et utkast til en formativ tilbakemelding til eleven, som læreren må titte på og vurdere om riktig eller ikke, at vi har den menneskelige faktoren inn her. Så sier du at den overraskende ofte kan være veldig bra, men du har på en måte en sensorvirksomhet av læreren som kvalitetssikrer den tilbakemeldingen før den sendes til eleven. Yes. Og det mange ting her som ikke nødvendigvis handler om læring også, ikke sant? Jeg husker jeg reiva meg det lille håret jeg hadde som 26-åring da jeg jobbet på Vøyninga skole I Bærum på hvor mange vurderingsarbeider jeg følte at jeg måtte gjøre bare for å kunne dokumentere sant? Disse halvårsvurderingene hvor jeg kopierte og limte inn så like vurderinger at det nesten var flaut og så bare endret på et par ord bare fordi jeg skulle ha det ned I liksom, dokumentasjonsøyemed alt dette og bare få gode utkast som tar høyde for hva eleven kan og ikke kan og gir deg et utkast på 30 elever på bare et minutt sånn at du I stedet for å bruke alle de timene jeg brukte på å skrive halvårsvurderinger, det var jo helt vanvittig, ikke sant? Det var ikke en elev som leste de, men jeg måtte gjøre det, for det sånn var systemet. Det å kunne frigjøre den tiden til å bruke på noe annet, det har jo en verdi I seg selv. Og som du sier, ikke trykk på send før du har lest gjennom den vurderingen, for det hender, det lurer seg inn ting som ikke burde vært der, eller ting som kanskje ikke relevant for spesielt denne eleven, fordi til tross for at denne intelligensen, Oj, der skulle det lyset sa. Til tross for at denne intelligensen tar høyde for det eleven har gjort tidligere, så kjenner ikke den eleven sånn som du som lærer gjør det. Og det vi veldig opptatt av, at dette en, og det en feedback loop, sant? Det noe som skal skje igjen og igjen og igjen og igjen. Det ikke noe som skal skje en gang på slutten av en økt, eller en gang på slutten av en periode. Det kan brukes til det også, men vi ønsker at det skal være nettopp vurdering for læring, som da forutsetter en slags prosess, hvor eleven har muligheten til å forbedre seg og jobbe og utvikle seg. Du snakker om halvårsrapporter, og du snakker kanskje når du kommer til foreldremøter. Altså, finnes det noen oppsummeringsløsninger her for å sammenfatte også? Ja, det gjør det. Så den tjenesten kan jo, alle som har brukt ChatGPT og lignende tjenester, en del vet at det noen ting den veldig god til. Den veldig god til å hente ut essens, den veldig god til å oppsummere, den veldig god til å punktvis gi deg en kort variant av noe langt, eller å gjøre noe fra noe til noe annet. Sant? Det å skrive en artikkel om til et lesebrev, eller det å skrive et lesebrev om til et utkast til en presentasjon, sånne ting den utrolig god på. Så det kule da at du kan jo ta ikke sant, det som egentlig var en tilbakemelding til eleven, skrevet som en elev I 4. Klasse, kan forstå. Kan du enkelt som lærer da be Learning om å justere til
en agenda for en utviklingssamtale, sant? Eller til en presentasjon i et foreldremøte. Og her kan du også sammenfatte mange elever, ikke sant? Kopiere inn en tilbakemelding på en lang periode i samfunnsfag. Si vi lager en periode som et halvt år, da. Og så har jeg 30 elever, og så skriver det chatboten en tilbakemelding til hver av disse elevene. Kan jeg bare kopiere det inn tilbake til Learning, be Learning om å skrive en oppsummering av klassens utvikling de siste 6 månedene. Så får jeg en fin liten punktliste med noen få forklarende velmente ord om hvordan klassen ligger an. Så kan det jo være opp til meg som lærer å be den om å være litt mer positiv eller litt mer kritisk, avhengig av hvordan jeg synes det har gått, og så jobber jeg da sammen med KI-en for å komme dit jeg vil. Mange lærere virker dette kanskje for godt å være sant, og som i veldig mange andre sammenhenger så sier vi at dette må dere nesten prøve ut selv for å faktisk få en oppfattelse av hvordan det virker. Og så det jo ikke sånn at alt det du sier nå, den kompetansen sitter jo ikke alle lærere som bruker LearnLab på, så vi jo avhengig av god erfaringsdeling i kollegiet i bruk og sånn, for jeg går ut så det ikke finns en knapp, Erlend, som trykker på for å gjøre alt det du sa der nå. Nei, det riktig. Ja. Det handler om å kunne bruke språkmodellen på en god måte. Men de aller fleste tingene jeg har sagt nå, har vi knapper for. Ja. Så vi har knapper for oppsummering, vi har knapper for vurdering, vi har knapper for å få utkast til tilbakemelding på periode på hel klasse. Også, disse knappene jo ikke noe vanskelig for oss å lage. Vi har masse utviklere som sitter og koder og holder på og koser seg gløgg. Jeg har laget knapper som det skulle vært ja, mål i en norsk landskamp i det siste. Og det ikke noe problem å legge til flere knapper når vi kommer til å komme på gode ideer, men vi vil jo aldri kunne komme på alle de gode knappene. Så det å ha den, som du sier nå, den erfaringsutvekslingen og den diskusjonen i personalet til, hva kan vi egentlig bruke dette her til? Det tror jeg veldig, veldig, veldig bra. Dette jo med på at man endelig får lovlig til å ja. Prøve språkmodeller. Du, jeg vil til et annet tema. Jeg vet at du har et spennende forskningsprosjekt som du blant annet gjør sammen med kollegaene mine på Høgskolen i Østfold, Stine Brynnelsen og Marianne Haglia. Kan du fortelle litt om det? Ja, det kan jeg gjøre. Så LearnLab sitt mål, da, og dette ikke et forsøk på å på en måte male LearnLab som noe sånn fantastisk produkt som alle burde kjøpe. Altså, dette ikke i salgskjønnen, men det bare vår pedagogiske grunnholdning at vurderingssystemene som eksisterer i den vestlige verden ikke fungerer. Vi har hatt som mål nå i mange år å endre det og være et reelt alternativ til eksamen, til de summative vurderingsformene som finnes. Det vi ønsker å finne ut av, med blant annet kolleger av deg fra Høgskolen Østfold, kan kunstig intelligens, de mulighetene som har kommet nå det siste året, gjøre at vi litt annet til å endre vurderingspraksisen som skolen nå har brukt i 30, 40, 50 år. Så det vi gjør ute på skoler nå, Magnus, og dette er kult, det at vi bruker LearnLab som system, men vi følger også opp elever og lærere i bruken av det, for å kunne rett og slett svare på, kan kunstig intelligens endre vurderingspraksis, og da til det bedre. Mer formativt, mindre dokumentasjon, mer tid med elevene, mindre tid på dokumentasjon og kjedelig papirarbeid. Så vi nå ute på en hel masse skoler, blant annet i Østfold, Kongsvinger, rundt i Drammensområdet, rundt til og med helt opp til Nord-Norge, hvor vi følger opp skoler i bruken, men også ha med forskere på laget fra Høgskolen i Østfold og fra Universitetet i Sørøst-Norge, som da helt kritisk og vitenskapelig ser, gjør dette en faktisk positiv endring? Vil vi få en bedre, mer robust og mer formativ vurderingspraksis, nå som vi har tilgang på dette verktøy? Vi gleder oss til en publisering på det og se hva konklusjonen blir. Erlend, hvis du til slutt skal oppsummere, eventuelt legge til ting jeg ikke har spurt om, som jeg burde spurt om, så de siste ordene i denne podcastepisoden dine. Ja, nei, jeg tror jo at mulighetsbildet nå, kontra hvor vi var i august for et år siden, revolusjonerende. Sånn at dette vil
på et eller annet tidspunkt tvinge gjennom en faktisk endring av hvordan vi ser på vurdering. Hvis man snakker om problemer dette her skaper knyttet til juks, knyttet til elever som ikke lærer de evnene som vi skal lære de, eller de kompetansene som vil at de skal lære de, så har man ikke forstått hva faktisk kunstig intelligens er. Litt enkelt sagt så hørte jeg noen si at hvis vi skal diskutere om de nå ikke skal ha tilgang for det de da ikke vil trenge å øve på en kompetanse, så betyr kanskje det at ikke de trenger å øve på den kompetansen uansett. Og det en enorm forenkling, men jeg tror ikke vi ser helt slutten på hvor stor endring disse verktøyene kan tvinge gjennom eller fasilitere eller få til. Det veldig, veldig gøy, det veldig, veldig spennende, men det komplekst. Så vi midt oppi det, og vi kommer til å gjøre mange kule ting, og vi kommer til å gjøre mange ting som ikke kommer til å funke så bra, og så får vi ta noen runder på det, og da det bra vi har med forskere og kompetansemiljøer som kan være med på den processen. Det jeg I hvert fall vet at lærere som har bestemt seg for å ikke dyppe tåa ned I dette vannet her, de kommer til å henge ganske langt bak. Så hvis jeg skal komme med en anbefaling til dine lyttere, det tror jeg egentlig ikke jeg trenger, fordi de sitter jo allerede og lytter på den podcasten, søk læring, søk kompetanse, søk å holde seg oppdatert og følge med, og ikke tro at man klarer å følge med på alt, for det helt umulig. Det kanskje en eller to som klarer det, og det sånne Goodwinner og Norer som sitter og bruker all mulig tid på det. Skal man undervise en skokk med elever I sin beste alder med fullt av pubertale, hormonelle liv, så det faktisk det som det aller viktigste, så får man bruke litt tid innimellom på å bare holde seg oppdatert med en podcast, eller lese en bok, eller dra på et seminar. Takk skal du ha, Erlend.